Absolutt venner av John le Carré. Oversatt av Isak Rogde. Lest av Nicolai Kleve Broch. Den dagen da skjebnen kom tilbake for å gjøre krav på Ted Mundy, var han iført bowlerhatt og sto på en såpekasse i et av Ludvig den Gales slott i Bayern. Det var ikke en klassisk bowler, mer i retning av Helland og Halland enn Savile Row. Det var ikke en engelsk hatt, til tross for det britiske flagget som pranget i orientalsk silke på brystlommen på den avfeldige tweedjakken. Det fettflekkede firmamerket inni kronen hevdet at det var et produkt av Stein Matzke og sønner, Wien. Og ettersom det ikke var hans egen hatt, hvilket han ilte til med å forklare for eventuelle uheldige fremmede, fortrinnsvis kvinnelige sådanne, som falt som offer for hans grenseløse tilgjengelighet, var den heller ikke et tegn på selvfornedrelse. «Det er en yrkesbetinget hatt, madame», pleide han å insistere mens han utbroderte en unnskyldning med en fast lekse han hadde forberedt til fullkommenhet. «En historisk edelsten, for en tid overlatt til meg av generasjoner av tidligere innehavere av min stilling, omflakkende akademikere, diktere, drømmere, skreddere, og ellers enhver av oss som har vært lojale tjenere av salig kong Ludvig. Ha!» Dette «ha» var kanskje en uvilkårlig referanse tilbake til hans militære barndom. Nå vel, hva er alternativet, vil jeg spørre. Man kan vel knapt be en fullblods engelskmann stille med paraply som en japansk guide, kan man vel? Ikke her i Bayern, nei. Gud forby. Ikke bare rundt 80 kilometer fra stedet der vår egen Neville Chamberlain inngikk sin pakt med djevelen. Kan man vel, madame? Og dersom hans publikum er for uvitende til å ha hørt om Neville Chamberlain, noe som ofte er tilfelle, eller til å vite hvilken djevel det refereres til, vil den fullblods engelskmannen i et anfall av raushet presentere begynnerkurset om den skammelige München-avtalen av 1938. Og han avholder seg ikke fra å bemerke at selv vårt elskete britiske monarki, for ikke å snakke om vårt aristokrati og det konservative partiet her i verden, gikk med på nesten ethvert krav fra Hitler i stedet for å få en krig. «Britisk establishment, fullstendig skremt av bolsjevismen, skjønner dere?» utbryter han i sin utsøkte telegramstil, som i likhet med «ha» overvelder ham når han er i fart. Amerikanske myndigheter det samme. Det alle ville var å slippe Hitler løs på den røde fare. Og at Neville Chamberlains sammenslåtte paraply i tyskernes øyne den dag i dag, madame, forblir det skammelige symbolet på britenes ettergivenhet overfor vår kjære Führer, hans evige navn på Adolf Hitler. Jeg mener, ærlig talt, i dette landet som engelskmann ville jeg heller stått ute i regnet uten. Men det er ikke det dere er kommet for, er det vel? Dere er kommet for å se Ludvig den Gales yndlingsslott, ikke for å høre på en gammel tulling som babler i vei om Neville Chamberlain, hva? Hva? En fornøyelse, madame. Og han letter på sin klovnebowler i parodi på seg selv og avslører en anarkistisk pannelugg med gråstengt hår som spretter ut av sveisen som en greyhound idet den slippes løs. Ted Mundy, Ludvigs hofnar, til tjeneste.